I dag skal vi ha en liten sending om baksiden av medaljen. Og det er medaljen av Norge, eller baksiden av Norge. Og sammen med meg I dag så har jeg med meg Hanna Spier. Hei. Hei. Og vi skal snakke om barnementalitet, depresjon og kravmentaliteten I det norske samfunnet, som du har skrevet artikler om, Hanna. Og I en av de artiklene så sier du at USA ikke skal bruke Norge som eksempel, et godt eksempel på en god sosialstat. Og hvorfor sier du det? Ja, da tenkte jeg særlig på de demokratiske kandidatene I USA som hele tiden opphøyer Norge som eksempel på alt det de vil få til der med universal healthcare, altså universal alt mulig rart. Og da kommer jo det konservative motargumentet at nei, vi kan ikke se til Norge eller Skandinavia fordi det et homogent samfunn, og de har mye penger, og det en liten befolkning og så videre, og det veldig gode argumenter, men jeg synes også det et bedre argument her. Så det jeg prøvde å vise til det som skjer når vi over generasjoner lever med liberal politikk, at vi over generasjoner får en sånn frihetsberøvelse I det at vi blir tatt fra ansvar. Vi har får mindre og mindre egenansvar fordi at det går så mye inn I det som skattes. Så det en rekke ting man ikke trenger å tenke på, ikke trenger å betale for, men med det så kommer det også færre valg. Og når det skjer andre steder, sånn som jeg snakket med et par I Vietnam, og der hadde den prosessen gått mye raskere, og så de opplevde at de fikk frastjålet friheten sin, men holdt på det egenansvaret, og med det så gjorde de at de jobbet 3 jobber hver, og bare tenkte på hvor de skulle klare å flytte når de kunne det. Og I dem så kjente jeg et sinne som man sjelden ser her. Fordi det sånn vi reagerer på når noen sperrer oss inne, eller tar fra oss friheten vår, da blir vi sinna. Og jeg synes vi kan være litt sintre I Norge. Jeg merket veldig godt det da jeg flyttet ned til Sveits, fordi mannen min sveitsisk, så jeg måtte flytte ned dit. Og der har de en mye mer konservativ stil. Du betaler veldig lite skatt, sånn 8% skatt, og så kommer det noe tillegg, men det altså mye mindre. Men det jeg merket at du har masse du kan velge mellom, men du måtte da finne den disiplinen I deg selv, men det dyrker de I barna sine på en helt annen måte der nede. Så du må hele tiden tenke og vite hva slags liv det jeg vil føre, slik at du sparer, slik at du tenker på alderdommen, at du legger langsiktige mål. Men jeg synes at det var veldig fint, selv om det kjempeskummelt. Sånn at vi I Norge, vi har egentlig mistet friheten vår, fordi at staten styrer og bestemmer alt, og tar mye av våre penger, og setter I gang tilbud som vi må bruke. Og da blir vi litt passive. Men du nevnte også janteloven, du tar eksempel på det at du skal ikke tro du noe, og så videre. Ja, og vi blir jo formet av det. Det få som ikke husker den fra skolen, eller som kan si et par setninger om den. Og jeg synes ikke det bare negativt. Det veldig fint å lære seg ydmykhet. Jeg tror kanskje det var mye av det som var ment med janteloven. Men nå ser vi mer en sånn at det oppfordrer til sjalusi, at man ser men den og den har det, og ikke jeg, at man føler negative følelser med tanke på andres suksess. Og det når du kjører rundt og ser på norske hus, så det få som viser sin velstand utad. Det kommer jo også litt derfra. Vi bruker veldig mye penger på innendørsinteriør. Og det, kanskje det har noe med det å gjøre, men England og USA mye mer påvirket av Shakespeare, og han sier neither lender nor borrower be, because borrowing dulls the edge of husbandry. Og der snakker om forskjellige ting, men mye av det at man nødt til å ha den frykten for å feile.
Og det fordi altså, for sikkerhetsnettet her i Norge sånn, kanskje en meter under oss. Og det en veldig stor forskjell på det å ha 20 meter ned til sikkerhetsnettet og vite at ok, ja, jeg kan falle, men da kommer det til å gjøre skikkelig vondt. Ja. Ja. Og du nevner også de som står i kø til behandling eller timer. Og da sto det en artikkel da, som du refererte til, hvor at hvor mange var det? 300 000 pasienter møtte ikke til avtalt time. Ja. Altså, av en eller annen grunn. Og det mye med ansvarsfølelse å gjøre. Da jeg begynte på VOP i Mo i Rana, så fikk jeg på første dag beskjed om at her det 25% cirka som ikke møter opp. Så det bare å liksom, pøse inn med timer, mer enn det du har tenkt. Man hadde et krav om at du skal ha som livslege 15 konsultasjoner i uken. Og da bare pass på at du virkelig booker de timene, fordi det veldig mange som ikke møter opp. Og da jeg kom ned til Sveits, det første intervjuet jeg hadde der på poliklinikken i Sveits, så hadde jeg nettopp lært meg tysk, og så ville han vite da, hvilke erfaringer jeg hadde gjort meg i Norge, og da fortalte jeg om, liksom jeg så 15 pasienter i uken, og 15 og 50 veldig like tall, sånn i hvert fall når man snakker litt sånn gebrokken. Så han trodde at jeg sa 50, jeg sa 15, nei 50, for det helt utenkelig for han at jeg bare så 15 pasienter i uken. Det sa han. Da jeg først sa nei 1,5, så sa han ok, vi skal vel klare det med deg også. Så det veldig, og der det nesten 10% av pasientene som ikke møter opp, og der må du virkelig 24 timer før si fra, og uansett du syk, det spiller ingen rolle hva det du må betale 1000 kroner hvis du ikke møter opp på timen. Men vi også, hvis vi dropper en time, så må vi jo betale en avgift vi også. Nå. Ja, det mye diskusjon rundt om psykiatriske pasienter skal måtte gjøre det. Sånn at de skal slippe, mens alle andre skal. Ja, det var mange artikler jeg leste der hvor det var veldig mye sånn, nei, det urettferdig, og de syke og sånn, men den ansvarsfølelsen, den mye borte. Ja, akkurat. For at det våre skattepenger som betaler for helsevesenet. Men man tenker på at gjennomsnittlig ventetid der 75 dager. Så, ja. Det ikke bra. Så ansvarsfraskrivelse. Man tar ikke ansvar for sitt eget liv. Man velger ikke, man bare surfer igjennom for at det ordner seg. Det ordner seg så godt i alle sammenheng. Og der har det også kommet inn på noe annet, og det jo ungdommen. Ta ansvar for sine liv, for sin utdanning, for også å jobbe seg for karakterer og senere i livet. Der hadde du også noen ganske heftige meninger. Ja, jeg tenker du på universitetene, hvordan jeg synes at det ganske hårreisende når man tenker på hvor mye ressurser vi har, at vi ikke står bedre til med universitetsrankinger, at vi ikke høyere opp, at folk ikke snakker om, se hva de får til, ikke sant? Det Norge, de har mye penger, men se hva de får til med alt det de har, og at vi så vidt skraper over gjennomsnittet på internasjonale ranking når det gjelder naturfag og matte og lesing, og der burde vi gjøre det bedre, og der fikk vi jo refs, og da kom Kunnskapsløftet. Og det har hjulpet akkurat så mye. Der kan jo du si mer enn meg, som har jobbet som lærer i veldig mange år. Og jeg leste også akkurat en artikkel, eller jeg fant fram en artikkel som har stått i VG, også noe på våre nettsider, om en student fra NTNU som reiste til Sør-Afrika, Cape Town, og var på universitetet der, og strøk i alle eksamener. Og vi som tror at NTNU topp universitet, og de beste går der, for det visst veldig vanskelig å komme inn, og så viser det seg at andre land, som vi ikke tror så godt om, har mye bedre forhold enn oss. Og det jo kommet en sånn ranking også på NTNU på plass 401. Ja. Og hvis vi ser på University of Stavanger, 501. Og Oslo faktisk mye høyere, altså 126, og det var litt overraskende. Og det jo hyggelig for Universitetet i Oslo da. Ja. Ok, men det jo sånn annen konsekvens. Når man ikke får utdanning, så hva skjer videre? Kommer man ut i jobb da, eller? Hva tenker du på? Nei, har du ikke utdanning, så får du ikke jobb.
Og du klarer ikke å forsørge deg selv. Ja, altså det er jo et stort problem. Jeg tror det er, jeg vet ikke hvor mange det er i Norge som ikke kommer seg ut av universitetet med en grad. Det vet jeg ikke. Nei, det er ganske mange. Men det har en stor konsekvens for oss når vi føler at når vi ikke har makt, når vi ikke har egenrådighet, da kommer depressiviteten veldig fort. Vi hadde også akkurat noen artikler fra Sverige, da, hvor mange som prater norsk hjemme, eller de snakker jo svensk da, men det er jo også norske forhold hvor mange prater norsk hjemme. Og da fant de frem noen grafer som viser at i 2016 så var forrige PIRLS-undersøkelse, så var det 68% som snakket svensk hjemme. Nå, altså 2021, så er det bare 53%. Og de tror også at på neste undersøkelse så vil det være godt under 50% av svenske barn da, som snakker svensk hjemme. Og det påvirker. Ja. Og når vi går til Norge, som vi tror er mye bedre enn svenskene, og vi kommer aldri dit så langt, så viser grafen at vi hadde 68% norsktalene før vi også, og nå er det bare sunket til 59%, og ikke så langt som til 53%. Men vi er jo på god vei. Det er altså sunket. Og ut fra den artikkelen dette stod i, så er det et halvt års undervisning da. Senkning av nivået, et halvt års undervisning. Okay. Ja. Nei, jeg tror mye av det her er nødt til å bli tatt i hjemmet, for vi har jo egentlig vist etter at det med kunnskapsløftet at ja, altså vi kan bruke mye ressurser for å forbedre skolesystemet og sånn, men hvis ingenting blir gjort hjemme, det meste, altså mindsetet blir satt hjemme, og det er hjemme du får insentiver og motivasjon, det er mye arbeid som foreldrene må ta med deg, og det var den undersøkelsen jeg viste til, som var gjort i USA om det norske skolesystemet, der så mange lærere sa at elever fungerer dårlig på skolen fordi Norge er en barnepikestat. Der de sa at det her var psykologiske og adferdsproblemer som de ikke hadde noe med. Her var det foreldre og psykologer som måtte komme inn og gjøre noe. Jeg tror det blir satt veldig mye press på lærere til å gjøre ting som det er ikke deres plass da. Nei. Det blir urettferdige krav. Ja. Jeg husker så, jeg må fortelle en liten historie om en veldig søt elev jeg hadde da, for mange år siden. Og da har du jo disse elevsamtalene som er sånne fremoversamtaler. Og så sier hun, Trine, hva skal jeg gjøre for å få en 5-er? For hun hadde da fått 4 hele tiden, og ivrig, flittig. Ja, sier jeg, problemet er jo at norsken du skriver, du får ikke fram det budskapet du vil si. Og i markedsføring så skriver du da 10-15 sider på en eksamen. Så da må det være et godt innhold. Og når norsken er ikke god nok, så leser du bøker, spør jeg. Ja, jeg leser masse bøker, elsker å lese bøker. Ok, hvilket språk leser du på? Nei, det var jo morsmål da, så var vi vietnamesisk. Ja vel, sa jeg. Da er det kanskje lurt å lese litt norske bøker. Er du i jobb? Ja da, hun jobbet. Ja, hvor jobber du? Ja, hun jobbet på familiens restaurant. Vietnamesisk, så da gikk de vietnamesisk hver kveld. Ok, sa jeg. Det var flott da, at hun gjorde det. Ja, kjempeivrig, skjønner du. Pliktoppfyllende. Ok, sa jeg, da har du egentlig svaret selv. Går du inn for språket ditt, så vil du forbedre deg. Resultatet? 5-er i standpunkt, 6-er til eksamen, 3. klasse videregående. Så flott. Ja, det går an, altså, hvis man tar ansvar. Og så det mange, du skrev jo at de skilleren, vet du. De tar et år fri. Ja, det var det husker jeg fra da jeg gikk på videregående, så var det allerede mye snakk om det å ta Nav-år, og det ble jo et sånt eget ord for en grunn. Men det var flere lærere som reagerte på det, at hva var planen? Nei, det var å ta et Nav-år. Og det har alltid vært sånn at vi trenger en diagnose, vi trenger å vise nedsatt arbeidsevne for å
få penger, for å få pengestøtte. Men problemet at når det gjelder psykiske lidelser, så det vanskelig å definere hva det som gir nedsatt arbeidsevne. Og der det, så vi ser det at av alle de som får uføretrygd som unge, altså under 29, så det 63% de får det på grunn av psykiske lidelser. Ja, så det litt sånn, det ikke en veldig stor prosentandel på befolkningsnivå som liksom 18-29 og får uføretrygd. Det nå, hvis jeg ikke tar feil, 6,7. Ja, men jeg tror at problemet at i 2016 så var det 4,8. Ja. Så, og NAV sin egen prognose at det vil stige og stige. Så det jeg prøvde å peke på, det var den trenden blant denne gruppen som skal være veldig arbeidsdyktige, og at så mange av dem har psykiske lidelser, ikke som schizofreni, bipolaritet og sånn, det ikke det jeg snakker om, men som har de vanligste psykiatriske diagnosene, nemlig depresjon, angst, sosial angst. Og der vil jeg til og med si at det uhensiktsmessig å gi dem pengestøtte slik at de kan gå i inaktivitet. For det når du kommer inn på en psykiatrisk avdeling da, for en alvorlig depresjon, så det ingen som får lov å ligge i sengen. Det ikke sånn at du får et rom, og så vi ser deg om 2 dager. Nei, da får du et program. Du skal til samtaleterapi, du skal kanskje ha fysioterapi, det spørs hva du har, ergoterapi. Du prøver å fylle opp dagene så mye som mulig, og det krav om at du kommer i hvert fall prøver å komme og sitte til bords og spise, at du med til felles aktiviteter, og at du setter opp mål. For behandlingen for depresjon, det at du sammen med en terapeut setter opp små og overkommelige mål, slik at du hver dag får en mestringsfølelse. Det kjempeviktig. Og hvis du går i inaktivitet på en psykiatrisk avdeling, da blir det tematisert, da blir det snakket om. Til man klarer å få opp motivasjon, skape insentiv til å bli bedre. Vi skal ha et egen sending med bare det med terapi og psykiatri og sånn. Ja, for det veldig spennende område. Men det var veldig viktig for meg å få frem det, at det jeg pekte på, det var trenden. Det var ikke det at dersom man har en alvorlig autoimmun sykdom eller en nevrologisk sykdom, at man da ikke skal få støtte. Så det derfor vi har et så fint sikkerhetsnett. Men akkurat når det gjelder de vanligste psykiske lidelsene, så tror jeg kanskje det hensiktsmessig at sikkerhetsnettet lenger nede. Hvis du skjønner hva jeg mener. Altså hvis du går på en line som 5 centimeter over bakken, så det lett å si at det klarte jeg ikke. Ikke sant? Så det egentlig bort med den barnepikementaliteten. Ja, altså ha en felles holdning om at for å behandle depresjon og angst, så må man ha riktige insentiver. Og når du ser på det at 50% av norske befolkning, hele befolkningen, kommer til å få en psykisk lidelse i løpet av livet. Og når det så mange, da blir det veldig viktig å snakke om insentiver. Bare litt sånn til avslutning på dette her, så hun som ansvarlig for denne PIRLS-undersøkelsen da, mot elevene, hun sier at utviklingen gir grunn til bekymring, men vi kan sammen snu trenden og gi lesing et skikkelig løft i Norge. Og da tenker jeg har vært i skolen siden før 2000, og vi har holdt på med dette og jobbet med dette her de siste 20 årene, og satt inn masse penger på å løfte både lesing og matte, ikke minst. Men så går det den gale veien. Og det går den gale veien med mange ting, så avslutningsvis, har du noen ideer om hva som bør endres? Jeg tror det må endres i hjemmet. Okay. Jeg tror vi må være klar over dette, hvor vanlig det å få psykisk lidelse, og ikke føle seg maktesløs når det oppstår, og hva skal jeg gjøre? Jeg tror at man som forelder har mer makt, og må ta mer makt enn det man føler man har. Foreldre må ta ansvar? Ja, absolutt. Det vi som må lære barna å sette langsiktige mål. Ok, Hanna. Tusen takk for denne samtalen. Takk for at du ville ha meg.
Kjære seer, hvis alle 5000 seerne som ser på vipser 10 kroner, sikrer dere Dokk-TV-budsjettet i en halv måned. Om alle 5000 seerne vipser 20 kroner, sikrer dere Dokk-TV i 1 måned. Så lenge vi jobber sammen og alle bidrar, om så bare litt, så kommer vi en lang vei. Det hviler på oss, altså på deg og meg, å sørge for at sannheten kommer fram, og at Document bevarer sin rolle som det medier egentlig skal være, en vaktbikkje. Uten dere så klarer ikke vi det. Og uten oss så sitter dere igjen med medier som løper myndighetenes ærend. Vips til 638941, 638941, fordi ditt bidrag gjør en enorm forskjell.